Jeg heter Tone Gravold og jobber som psykolog ved Nasjonal behandlingstjeneste for revmatologisk rehabilitering. I denne korte videoen så skal jeg snakke om hvordan psykologiske faktorer kan være energityve og bidra til å opprettholde og forsterke utmattelse ved revmatisk sykdom. Jeg skal snakke om de faktorene som gjennom forskning og erfaring har vist seg å være spesielt betydningsfulle. Jeg skal snakke litt om hva man bør tenke på i kartleggingen, litt om hvordan man kan kartlegge, og når man bør vurdere å henvise til videre utredning og behandling. Først noen ord om utmattelse. Det er mange mennesker med revmatisk sykdom som plages av utmattelse. Utmattelse er en overveldende følelse av tretthet og mangel på energi. Det er mange faktorer som bidrar i utviklingen av utmattelse. Både biologiske, sosiale og psykologiske. Med biologiske faktorer mener man for eksempel sykdomsaktivitet, fysisk funksjon, søvn. Med sosiale faktorer mener man for eksempel sosialt nettverk og økonomi. Og med psykologiske faktorer mener man for eksempel angst og depresjon og tanker man har om sykdommen. Det er viktig å understreke at det er håp om å få økt kontroll over utmattelsen gjennom å identifisere hvilke faktorer som bidrar i hvert enkelt tilfelle og skreddersy tiltak deretter. Ved kartlegging av hvilke psykologiske faktorer som har betydning, er det spesielt viktig å ha et blikk på om pasienten har en pågående psykisk lidelse. Psykiske lidelser som angst og depresjon kan være svært betydningsfulle energityver. Det er også sånn at angst og depresjon eller andre psykiske plager kan påvirke i hvilken grad pasienten klarer å nyttiggjøre seg de råd og veiledning som vi som helsepersonell gir. Det kan være vanskelig å skille mellom det som er en normal psykisk reaksjon på det å leve med belastninger som utmattelse og kronisk sykdom, fra det som er en klinisk betydningsfull psykisk lidelse. Da kan det være fint å supplere med en samtale med et spørreskjema som HADS, Hospital Anxiety and Depression Scale, for å få viktig tilleggsinformasjon. Selv om man kan anta at depresjonen er en reaksjon på det å leve med belastninger som utmattelse og kronisk sykdom, så er det viktig å vurdere om pasienten skal ha videre behandling. Det er også viktig å huske på at depresjon kommer i mange former og uttrykk, og at det er noe annet enn åpenbar tristhet og gråt. Depresjon kjennetegnes blant annet av vedvarende nedstemthet eller tristhet, mangel på energi og initiativ, redusert selvfølelse, endret tankegang, sosial tilbaketrekking og søvnforstyrrelser. Angst kan også komme i ulike former og uttrykk. Det kan blant annet kjennetegnes av overdreven bekymring, enten generelt eller for sykdom og symptomer mer spesielt. Det kan kjennetegnes av kraftig fysisk ubehag og indre uro. Og det kan kjennetegnes av sosial tilbaketrekking eller at man unngår ulike situasjoner. Tiltak avhenger av hva kartleggingen avdekker. Avdekker man symptomer som kan gi mistanke om en pågående psykisk lidelse, så bør man i samarbeid med pasienten og fastlege vurdere om det skal henvises videre for utredning og behandling. Ønsker du å vite mer om psykiske lidelser og mestring av både utmattelse og psykiske lidelser, så kan du gå inn på nettsidene kognitiv.no eller psykologforeningen.no. Pasientens sykdomsforståelse har også vist seg å være en betydningsfull faktor ved utmattelse og revmatisk sykdom. Med sykdomsforståelse så mener man de tanker og oppfatninger pasienten har om sykdommen sin, om symptomene, om behandling og anbefalte tiltak. Sykdomsforståelse påvirker bl.a. hva pasienten gjør for å mestre sykdommen. Eksempler på det kan være at pasienten tenker at når man er sliten og er utmatta, at man bør hvile for å komme seg. Eller at man ved smerter bør unngå aktivitet og bevegelse fordi det kan være farlig eller skadelig. For å få et bilde av pasientens sykdomsforståelse kan man stille ulike spørsmål. Som for eksempel, hva tenker du om den revmatiske sykdommen din?
Hva tenker du om utmattelsen? Hva tror du utmattelsen kommer av? Hva tror du hjelper for utmattelsen? Hva gjør du for å mestre utmattelsen din? Og hvilke råd har legen din gitt om sykdommen og utmattelsen? Og hva tenker du om disse rådene? Tiltak avhenger av hva kartleggingen avdekker. Hvis man avdekker at pasienten har en uhensiktsmessig eller feilaktig sykdomsforståelse, så bør man tilby skreddersydd informasjon. Man kan jo for eksempel sette av tid til en egen samtale som handler nettopp om sykdomsforståelse og tilpasset informasjon. I en slik samtale så kan det være nyttig å gå gjennom den biopsykososiale forståelsesmodellen sammen med pasienten. Et eksempel på bruk av denne modellen finner du i videoen som heter «Utmattelse ved revmatisk sykdom». Et eksempel på bruk av en biopsykososial tilnærming som ligger på NBRR sine nettsider nbrr.no. Ulike lærings- og mestringstilbud kan også være nyttig for å få god informasjon og lære mer om mestring. Eller det kan være ulike rehabiliteringstilbud som kan være aktuelt for pasienten. Det er også andre psykologiske faktorer enn angst, depresjon og sykdomsforståelse som har vist å kunne ha betydning ved utmattelse. To eksempler på det er stress og perfeksjonisme. Stress kan man blant annet definere som noe som oppstår når kravene, indre og ytre krav, overstiger den kapasiteten personen eller pasienten opplever å ha. Og nettopp ved utmattelse så er jo den opplevde kapasiteten redusert, noe som gjør en sårbar for å oppleve stress. Perfeksjonisme innebærer at man har svært høye krav til seg selv, eller tanker om at noe må være på en bestemt måte. Og det kan være veldig tid- og energikrevende å leve opp til slike krav og standarder. Avdekker man perfeksjonistiske trekk, eller at pasienten har svært høye krav til seg selv, så kan det være lurt å gå gjennom med pasienten fordeler og ulemper ved å fortsette å tenke og gjøre ting på den måten. Det kan i hvert fall sette i gang en bevisstgjøringsprosess og øke motivasjonen hos pasienten for å gjøre endringer på sikt. Avdekkes det alvorlig grad av perfeksjonisme, bør man vurdere om det skal henvises videre for utredning og behandling, da det kan ligge en psykisk lidelse, som for eksempel tvangslidelse, under. Oppstår det en plutselig endring i psykisk symptombilde eller tilstand, bør man vurdere om igangsetting av medikasjon eller endring i medikasjon kan bidra til å forklare dette. Avslutningsvis vil jeg gi fire generelle råd for kartlegging av utmattelse ved revmatisk sykdom. Vis interesse for psykologiske faktorer på en utforskende, kunnskapsbasert og respektfull måte. Det er viktig å avdekke psykiske lidelser som angst og depresjon, og henvise videre til andre faggrupper ved behov. Prøv å få et bilde av pasientens sykdomsforståelse, og vurder om denne er hensiktsmessig og i tråd med fagkunnskap. Tilby skreddersydd informasjon dersom det er behov for det, eller henvis til andre tilbud som kan gi informasjon som pasienten trenger. Bidra til håp om at psykologiske faktorer, og dermed utmattelse, kan påvirkes gjennom økt innsikt, bevissthet og målrettet innsats.